jeg vet ikke om når kan du forklare meg nå vel. Kvita øyde postjenar. Men sier du? Folk ikke husker ikke. Folk heldur jævl, og til øyde jævlene, så gonger en stort tøy, så halder det så kommer postjene. Men postjene kommer ikke. Postjene kunne ikke komme til ikke øyder postjene. La meg si det er kvøy. Vi hitja holdt ned til rauten av hitja et stavne noen. Jævl. Jævl. Og postjer. Så er det til ikke lykka. Anna hever en ending. Anna øyde jævl. Og så også hva for kine til hva sier til. Ja, til jævlene tei. Og hva er det flortals? Hva er det jævlene? Hva er det øyne jævl, ikke ått jævl? Ja, tror jeg til å bor et markfelt i utøy, det er sånn det er. Første dager, andre dager, tredje dager. Vi teller posten, når vi teller til å synge jævlene inn, 13 dager alt det, vårt da. Tror jeg det markfelt i her. Og så kommer hit som heter postjer, og så er det rauten er ikke lykka. Året skjolt er ikke lykka som jævl. Altså, det er ikke post. Det er postjer. Og det fyrre er ikke jævler. Det er jævl. Ja, så er det jævliga. Så er det, det er du bare vi hittar på tingene holdt fra grunden av hva det er for nekka. Det er jævliga. Og så finnes det en gav meginregla av enskund som sier things that are different are not the same. Ting som er jævliga er ikke ans. Så disse tingene er ikke ans. Sjalt om folk er så lydig hoksande at håndene så sier ganske øyne postjene. Men det brøyder ikke fakta at det er ikke ans. Og fakta er at postjer er ólíka. Tu øyde det ikke postjene. Så det er ikke lykka som jævlene. Ja, hvordan er det så? Ja, så må grava djibri og hitje på det. Vi som alltid har vita, vi pysja grava på det løyde etter nøkken, vi vita det langt. Vi vita det langt. Ja, postjene, det kan du ikke øyta, det er det postjene her. Øynar postjer, postjer. Nu er øynar postjer. Kvit her. Jo, vi tar andre ord som lydjast. Briller. Brillnar tær. Øynar briller. Kvit her flertals kventsins år. Du tar øynar briller. Du er til tvær. Tvei gløs som kommer saman. Tingi sjálft er en samansetting av flere lutum. Tu øyda øynar briller. Og øynar bukser. Buksenar tær. Buksernar tær. Ikke buksene tei. Som tid hadde sagt, jævlene tei. Nei, jeg mener postjene tei. Nå er øynar bukser. Buksenar tær. Jeg vet ikke hva han har fått sida. Men nu er det sånn brått. De fleste sier at han nu sier det her, altså på koner her, maltøynen, så at, ja, nu er det brått. Nå er det ikke brått. Det er nekk for lite uihaldssinnager til på her sore. Du fikk vanlig av det kun. Jeg respekterer fakta og sannløykan. Jeg respekterer ikke tver leislevnar, leislappnar, liberalar koner. Jeg var så snakket der vita. Sætjen er at det øyder postjenar tær. Du er at halt ned til raudena, så er postjer ikke lykka som jævl. Og postjer er kventsins flertalsår. Øynar postjer.
Det var vi tær postjer at det hendte. Nu koma postjer. Nu du attur postjer. Og så gjør det. Og vi lærer alltid ting vi har tidsi på islengst. Tar sier jólin þau, jólin tei, men tar sier páskarnir þeir, her det altså kalkin. Men det en i-ending, men páskarnir, páskarnir tøyr. Hvor det det var ikke, men det er langt atter. Men tar sier jól, og til flertals kvarstikkins år, akkurat som det er føreskon, jólin tei, jólin þau, men paskar, sagt du jól og paskar, det er ikke lykka. Det er ikke lykka. Det kan ikke bare skifta spår og bare være lykka til vi halda det. De fleste sier så. Ja, så det de fleste bare idla lard, idla slett ikke. Og hva hever man så en måltøy til og kringvarpen noen? Jeg sier faktisk ikke sannløygan. Men det gjør man slett ikke. Man gjør dem rett og i sunne fagkunne og fagfrøye. Det er så lukka for at det bare avskaffa lortet. Det var jo altså sannløygan. Vi holdt fast ved han og kommer at jeg kan ikke tåsa eller skriva eller sia neka annet enn det som jeg vet rett. Jeg vet, jeg husker at det er men jeg vet hvis det hong sammen, og jeg vet at det er så, ja, så er det så. Det er fakta. Páskarnir þeir. Og av førsken det altså blivet til kventsins år, men det er flertalsår. Akkurat som det islandska, páskarnir þeir, páskarnir tøyr. Men páskarnir tær. Men det er en ending av føreskål. Det gjør det til kventsins. At det er særlig år til at det er kventsins og flertalsår. Og årsøkken at det er et markfelt i utøy til at det er sånn ekvideer. Skores høstet, lenger frutjata, bla bla bla. Fyrsta påskata, annan påskata. Det tog. Og hva er bukser av flertals kventsins år? Ja, kventsins det. Det vil si at det er bukser, tror jeg at rauten buks hever vi brøkene å gjøre. Og her er tver brøker. Du kan også si brøker om bukser. Det er også en gammalt. Han lät sig i brøkene her. Han kunne ikke bare lete seg i brautjene. Det så han bare lete seg i æra. Tog det først i brøkene her. Det er samme vi bukser her. Og hva er det så buksene er tøyr? Buksene er? Nei, det er buksernar. Buksernar tær. I endingen her, tar det i flertall, gjør det til kventsins. Hvis du dår rett først, altså. Og brillene er tær. Og postjer er tær. Og det er altså fakta, og han sagt hver sier i fargen, til fakta så öll halda nek anna det som vil lovgivet av landen og sett et malra og ta blastemplar foil så stadvek rett. Rett er rett, fakta er fakta så alt stendra høyden og øyler spiller grepen av godsande det lykka mykje. Fakta er fakta. Her stand jeg og det halde jeg meg til så snart for jeg skriva alt mot liv. Og jeg røy til å få til å vite i middelen øyrene og huksa og leve etter tog. Øysene i målslige tingene. Annars alt bare glie og hva skal det her som øyt gloier her som man hever tann holdningen lett bare alt bare gloia og færa og bare ja, vi vet ikke hva vi vil færa men ta liberala latta tauma, skralltauma veien tauma det gjør for å være. Ja. Jeg fylgte det overhøver ikke.